Hallo! Og velkommen til Prebz og Danne sin 12-timers charity livestream! Jeg håper virkelig lyden funket der. Vi ser hvis vi noen av dem skal sjekke den gang. Hei folkens, velkommen til stream! Men hei, velkommen, velkommen! Da ser jeg at det nesten 3000 her allerede. Oi. Tror det Norges rekord at vi har vekt opp 3000 ungdommer? Så tidlig. På en lørdag! Ja, på en lørdag. Jeg sa det, mye ærligere, men. 31! Hæ? Gå! Er det snakk om da at vi greide 100 000 på da 1 time og 3 kvarter? Fikk du call? Ja, 100 000! Ja, jeg greide det! Yeah! Skål! Tydelig! Prost! Skål! Skål! Han tenker på, Ruben gjør seg klar til å splette krem i trynet på Dennis. Åh, der skjer det! Get wrecked! Wow! Jeg er ikke på meg selv, Brise. Fuck you, my way! Det ble en dobbel! Oi, Pikachu har falt. Jeg tror vi skal være live nå. Ser dere meg? Hallo? Guess who's back? Back again! Shady's back, and Prebz og Danne's back! Tell our friend! Guess who's back? Guess who's back? Guess who's back? Guess who's back? Da-da-da-da-da-da-da-da! Og vet du hva som skjedde? Mens vi har vært vekket! Vi har kommet oss opp til 192,000! Selv om vi er nede, så stopper ikke dere! Dere holder på! Dere bare peiser på! Choo-choo! 192,000! Det er helt sykt! Det er helt sykt! Vi er under! Det er 7! Det er under! Det, hvordan blir det da? Pernille skal vokse, Ruben! Vi har masse igjen! Hold meg! Ruben! 3! Ta på det! Det som skjer nå er at Sonja skal få farge håret sitt blått. Også hvis dere kjenner til den mikseduren som er her. Så her kommer det nå. Det blir altså en blå party-svenske look. Det blir en blå party-svenske look! Hva er det som skjer nå? Quote fra Kenny Jørgen. Dette blir genialt. Det blir episk! Og vi har med 200,000! Ja! I kanten her. Jeg ser ingenting! Er det pent? Ja! Har de ødelagt meg? Kanskje. Det var ikke noe å ødelegge. Ååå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  Ha ha!
første del av salaten selv. Det er brødet, det er breven. Foundation. Og så kommer smøret, akkurat sånne, akkurat sånne. Så kommer skinka i ribben. I med skinka. Og så... Ikke fjert nå. Kan folk se på TV nå? Preben? Her, hva sa du? Hva sa du? Auguste Boom! Auguste Boom! 250,000! 250,000! 250,000 her! 250,000 her! Hva sa du? Jeg hørte ikke! 250,000! Og vi klar å samle inn! Herregud, det går langt! Det er kvart million, det! En kvart million! Preben Galasa, han. Nå er den ferdig. Der! Der gikk døra! Hvor er det det blir av? Åh, kreftforeningen sier! 300,000 kroner er foreløpig kommet inn på innsamlingen. Vi greier det! Det er over til... Takk for at du kom. Takk til alle som hjelper, alle som har sett på. Dere er fantastisk. Jeg elsker deg! Takk, takk, takk. Ha det bra, Volker! 300,000 her! 300,000 her!